fest i gjeng før alvoret innhenter dem. Du har samme genser som i fjor. Ja, det er gjenbruk. Bakteppet for årets budsjettkonferanse er krig, prisvekst og vedvarende høye strømpriser. Derfor så må vi forklare for prisveksten ned, slik at folk sitter igjen med mer i lommeboka. Og så må vi prioritere forsvar, trygghet og beredskap. Samtidig som vi sørger for at kjernen i den velferdsstaten vi lever i, helse, omsorg, oppvekst, at det blir tatt godt vare på. Men selv om regjeringen prioriterer forsvar og helse, har budsjettpartner SV følgende dagsorden for budsjettforhandlinger med regjeringen til høsten. Vi må forhindre at fattigdommen øker, og da er det to ting som er viktige. For det første så er vi nødt til å unngå velferdskutt. Vi må heller øke bevilgningene til velferden vår. Og så må man øke ytelsene, sånn at folk får mer å leve av. Nå har vi jo varslet at vi skal kompensere for denne prisstigningen som har vært høyere enn noen kunne forvente inn i 2023. Og så får vi ta de enkle budsjettpostene når vi nå skal se på hele budsjettet. Og frykten for inflasjon blir retningsgivende for budsjettarbeidet. Og ikke bare budsjettet er viktig på det, men den daglige styringen er at vi skal få kontroll med inflasjonen. Det er et fenomen ikke vi har hatt i Norge på et par generasjoner. Nå har vi det, og vi skal få de prisene ned. SV kritiserer regjeringen for underbudsjettering i budsjettet for 2023. Men dere har jo selv vært med i budsjettforhandlingene og akseptert budsjettet sånn som det ble. Ja, og derfor så tar vi ansvar og gir klar beskjed til regjeringen nå. Dette må vi rette opp i. Det er ikke akseptabelt at vi får denne type kutt i velferden på grunn av feile tall i budsjettet. Vi tror at de anslagene man har nå, etter et år etter at krigen startet, er mer treffsikre enn det man hadde i fjor når krigen startet.